Hva er et menneske hvis det han attrår som det største gode er mat og søvn? Et dyr, og ikke mer. Nei, han som nedla i oss tankens kraft til fremsyn og tilbakeblikk, ga ikke vår sjel guddommelig fornuft og evne fordi det skulle mugne ubrukt i oss. Hva skyldes dette? Dyrisk glemsomhet? Feig tvil fordi jeg grubler alt for mye?